Stjernen tok i går kveld imot tabellnabo Manglerud Star i Stjernehallen. Begge lagene har vist tegn på bedring den siste tiden, og det var lagt opp til en spennende kamp før dropp. MS gikk hardt ut. Allerede etter 50 sekunder fyker den første pucken i mål bak i Grotnes. Fredrik Løvdal er målskårer, og gjestene leder 1-0. Stjernen hadde noe å by på i denne kampen de også. Etter 10 minutter smeller det på motsatt side av isen. I powerplay banker Henrik Blomqvist inn pucken til 1-1. I midtperioden er det derimot MS som skal være farligst. Joakim Sundelius sender MS opp til 2-1 etter 10-02. Stjernen har også sine muligheter, men får ikke satt den viktige skåringen. Når sjansen da byr seg for MS, tar de den med åpne hender. Daniel Rokseth sender gjestene opp i 3-1 i powerplay etter 16.46 av perioden. I den tredje perioden presser Stjernen på for å få et reduseringsmål, men det vil seg ikke. Og når Pål Grotnes er ute av buret, blir det også enkelt for Corey Falité å sette inn 4-1, når forsvarsspillet ikke stemmer for hjemmelaget. MS tar alle poengene med seg hjem. Ja, hva skal jeg si? Mangler vi får vel noen billige mål. Han trenger ikke jobbe så hardt for å få sine mål, synes jeg. Og vi jobber og jobber og sliter, men vi får liksom ikke innpukket. Men keeperen spilte bra da, men vi må enda ha litt mer tøffere innenfor kassa og prøve å krasje nettet litt mer. Var det her en kamp dere børte vinner, synes du? Ja, jeg synes det virkelig. Vi har spilt ganske bra mot Stuna nå, og var liksom litt på gang, og hadde virkelig en håp om å vinne her i dag, men det startet dårlig, og det fortsatte vel. Det ble jo mål for første skuddet, tror jeg, så det... Ja, vi har, jeg vet ikke hvor mange stanger vi hadde, det var fem stykker og sånn, så jeg stang ut.